En dag skulle vi få en mail som vekket oppmerksomheten vår. En brasilianer kunne fortelle at Elon Musk var på vei til Norge for å holde en tale på en energikonferanse i Stavanger. Heldigvis var jeg og Steinar og spilte kubb på Oslo S på dette tidspunktet, og vi hastet av gårde mot flyplassen slik at vi akkurat rakk neste fly til Stavanger. Da vi ankom energikonferansen, kunne mediene melde at Elon Musks privatfly hadde landet. Elon Musk har forlatt flyplassen i Sola. Det tar 6 minutter kjøring eller noe sånt. Og han forlot for rundt 6 minutter siden. Så kom nervene. Elon var i Stavanger, og det var vi også. En bæsjenekke, som jeg alltid må når det skjer viktige ting. Plutselig var han der. Elon Musk sto rett utenfor og snakket med pressen. Elon Musk står utenfor og bytte ut av pressen nå. Øyeblikket var kommet. Endelig skulle vi få en uttalelse fra selveste Elon Musk. Det går bra. Fint. Any comments on the hunger strike, Mr. Musk? The hunger strike? You know it? The hunger what? På et sekund var det over. Sa jeg det Tesla hunger strike? Mm. Sa jeg det Tesla? Any comments on the hunger strike? Faen. Any comments on the hunger strike ble mitt eneste spørsmål til Elon Musk. Jeg ble helt satt ut. Jeg glemte å nevne Tesla i Hunger Strike. Jeg hadde vært så nervøs at jeg glemte å nevne Tesla i Tesla Hunger Strike. Resultatet er det som må være et av de dårligste intervjuene i journalistikkens historie. Any comments on the Hunger Strike, Mr. Musk? Mot alle odds fikk jeg faktisk muligheten. Elon Musk lyttet til meg, men jeg skled på målstreken. Ok, da har vi Steinar der inne. Men alt håp var ikke ute. Steinar hadde kommet seg inn i salen hvor Elon ble intervjuet på scenen. Og da Elon takket for seg, grep Steinar sjansen. Elon! Do you have any comments on the Tesla hunger strike? Steinar gjorde alt riktig, men Elon Musk fortsatte å ignorere oss. Men vi nektet å gi oss. Unnskyld? Ja, hei. Vet du om Elon Musk stakk, eller om han fortsatt er her? Det vet jeg ikke. Jeg holdt ikke kontroll på han. Men nå var Elon som sunket i jorden. I tillegg hadde Steinar stønt i salen, ført at vi nå var på politiets radar. Likevel ble vi stående utenfor bygget i håp om at Elon ville komme og snakke med oss. Men timene gikk, og så meldte VG at Elon hadde sneket seg ut bakveien. I et siste desperat forsøk på å få Elon Musk i tale, hastet vi av gårde til flyplassen. Ja, det er det flyet. Se, de er oppå. Det er 100% det flyet. Ja, det er det. Nå kommer det biler. Viktige biler. Fine biler. Mercedeser. Nei, det er Jonas Gahr Støre. Bare ræl. Vi løp rundt som hodeløse høner etter alt vi trodde kunne være bilen til Elon Musk. Du, holder igjen! Ok, løp. Du må dra den ut. De prøver å kjøre fra oss. Der, kom igjen! Er Elon Musk med i bilen din? Nei, han gjør ikke det. Ok. Men toget hadde gått, for nå skulle flyet vårt dra. Vi måtte hjem. Tilbake i Oslo satt jeg på kontoret og prøvde å jobbe. Men det eneste jeg klarte å tenke på var intervjuet i Stavanger. Jeg prøvde å forstå hvorfor det hadde gått så galt. Hvordan hadde jeg klart å glemme navnet på min egen sultestreik? Det var så mange ting jeg burde gjort annerledes. Jeg burde ha printet ut et hefte med informasjon om sultestreiken. Og mens Elon sto utenfor og snakket med pressen, så burde jeg løpt ut, presset meg fram og konfrontert ham med situasjonen. Any comments on the Tesla hunger strike, Mr. Musk? The Tesla hunger strike. What the heck is the Tesla hunger strike? A group of Norwegian Tesla customers have decided to hunger strike in order to get your attention. Jeg kunne gitt ham heftet. Kanskje hadde han til og med begynt å bla litt i det der og da. Og hvem vet?
Kanskje hadde han blitt litt imponert. I may ask, what is your background? This is not about me alone. This is about those people who experience problems with their cars. So please, now that I have brought it to your attention, maybe you will just go and fix it, yeah? Great, thank you. Thank you so much, Elon. See you. Bye. Men sånn gikk det ikke. Nei, det var en morsom video. Dersom du likte det du så, så kan du se mer på Discovery+. Bibliotek. Og det er her. Du kan trykke abonner hvis du ønsker det. Den skal være her, og prøv, jeg utfordrer deg til å trykke på den.